Da er vi på vei til Arendal. Jeg er Tone med meg som assistent, som filmer litt og skal bare henge med på lasset. Så jeg kjører bare fra Vennesla, det er litt over en tidbuskjøring til Arendal. Vi skal treffe Dag og Steven på, som jeg tror vi skal treffe dem på Kulturhuset i Arendal. Og en liten lydsjekk, og så skal vi begynne å spise etterpå. Før showet, som begynner klokka 7. Så det er ganske kjekt. Bare en liten kjøretur, så får vi se hva som skjer etter showet, og så kjører vi hjem igjen på kvelden. Så da blir det ikke noe fly og hotell og styr, sånn som på de tidligere turene. Du er vant til å være filmstjerne, du nå? Ja, Dag Sørås og Bo, velkommen til Arendal Kulturhus. Ja, det ser jeg. Det er en glede å ha dere på besøk hos oss. Tvi, tvi, ikke vel. Hilsen oss alle på Arendal Kulturhus. Sweeney. Ja, det vet du hva det er blonde som spilte i... Å, herregud i himmel, jeg tror det var etter Sweeney Todd. Sydney Sweeney heter hun. Sydney Sweeney, for faen. I Latvia, altså en fyr som arrangerer stand-up der, introduserte dama si som om det ikke var noen ting, og at, om du kunne skilt henne fra... Scarlett Johansson, så hadde du faen meg flink. Mamma sa, her er damen min. Jeg bare, hva i Jesu navn er det du sier? Din fulle steine midt på treet i Australien. Helvete. Skjønner du at folk migrerer det? Skal jeg gjøre deg selvbevisst nå? Ja. Rett før du går opp scenen. Ja, ja, ja du, det takler jeg. Ja, det er sånn morsomt, for jeg skal ta bilder av deg. Altså, på de fleste scenene, så jeg går på venstre siden når du ser mot scenen. Men du er som regel bordet på høyre siden, da. Min venstre side. Ja. Og du stender stort sett med bordet. Men så tenker du deg alltid en liten tur bort. Ja. Og så er du tilbake igjen. Ja. Åja! Oh, og det er sånn hver gang du kommer bort med, sånn, yes, nå kommer han på min side, nå kan jeg ta noen close-ups. Og så, du, det rekker ikke at du står stille, det er bare bort, snu tilbake igjen. Men vent, hva du mener at jeg gjør det flere ganger? Jeg er stadig vekk under showet. Du står aldri på høyre siden. Vent, hva du mener at jeg gjør? Men hva du står på venstre siden med bordet, og der står du mest på hvert side. Ja. Så tenker du deg i petten av tiden til alt igjen til å gå til høyre, og så går du bare tilbake igjen. Men jeg synes at det veier meg mest på hvert av tiden. Det er vel mer at han ikke rekker å ta bilder av deg når du er på tur. Du står aldri på høyre siden mer enn 0,5 sekunder etter du er tilbake igjen til venstre siden. Ah, ok. Så jeg står mest på min høyre side? Din venstre, din venstre side. Det er med bordet. Med bordet. Åh, oh, sånn sett, ja. Du, det tror jeg stemmer. Det er noe sånn svimmelhetsgreie. Mm. At det er ikke noe å beskytte seg for. Det kan gå til henne. Nei, det har ikke noe å si hvis det er god stemning, men av og til hvis det er røft. Altså, i hodet mitt. Da
Ja, det har jeg ikke tenkt på. Ja, det har vært interessant, men hvordan skal vi gjøre en double blind? Men uansett, nå må vi sette opp et bord på hver skia, det blir jo jævlig mer. Det er cracker, som vi har noen data på crackingen, så ja. Nei, men jeg har noen ganger på avisen her. Er det bare gjengen mot høyre, altså alltid så står jeg på høyre side og tenker nå skal jeg ta bilder av deg. Ja, ja. Men du snur deg med umiddelbart til å gå tilbake igjen, så jeg får aldri tatt noen bilder av deg når du er nærm. Ja, ok. Ja, men det skal vi gjøre noe i kveld. Vennesla til Larvik, I går var det jo Arendal, som en relativt kort kjøretur, det en time, drøy time fra Vennesla. Så meg og Tone, som dere så, kjørte jo til Arendal, og så kjørte meg hjem igjen etterpå. Etter en morsom kveld ute på byen, eller kveld, vi hadde en tur ut på byen etterpå, på et eller annet utested I Arendal. Som var morsomt. Sammen med Lasse Josefsson og et par venner av han, og Dag og Sliven og Tone og meg. Så det var gøy. Dessverre så måtte vi gå litt tidlig for det vi skulle kjøre hjem igjen. Nå klokka 4:30. Jeg har vel en halvtime igjen cirka før jeg fremme. Men jeg stopper for å lade litt her I Valle. I dag det jo sånn nydelig vær, det sånn vårfølelse. 7 grader og strålende sol og på med solbrille til og med. Men jeg skal treffe Dag og deg klokka 5, tror jeg, på et eller annet spises det. Og så det show, det vel 7:30. Så vi jo god tid på dere. Men det alltid gøy å henge med gutta boys. Så det jo en 2,5 times kjøring begge veier, naturlig nok. Det går for så vidt greit. Jeg sitter og koser meg med en ny podcast av Decoding the Gurus med Sam Harris som gjest. Som både frustrerende og interessant å høre på. Jeg kan diskutere litt med Dag når jeg kommer frem.
Men litt lading her, og så jeg kjøper litt kaffe og brus, og så jeg frem om en halvtime, og så tar jeg med det der jeg får. Da var jeg fremme i Larvik etter å ha kjørt feil, altså jeg var så opptatt av podcast at jeg endte opp med å kjøre forbi Larvik. Måtte kjøre et stykke videre på motorveien, og så snu og kjøre tilbake igjen. Men nå jeg i hvert fall her, på Bølgen Kulturhus, der showet skal være, der borte. Jeg tror Dag og de å spise en eller annen plass. Jeg kom litt for sent og rekker det, så får sende de en melding og spør hvor de er. Om jeg skal treffe de der, eller om de... Jeg kom til Kulturhuset. Da var jeg her, tror jeg. Grøtt. Molo. Pasta bar. Jeg er tilbake igjen til Vennesla I Larvik. Klokka hva den? 10:30, og jeg har en ladestopp på Brokelandsheia. Det ble ikke så mye filming, tror jeg. Vi får se hva videoen ender opp med å vise. Men det var et gøy show. Liten sal I en foyer. Dag var jo ikke helt I form etter gårsdagens... Han og Steven var ganske kjørt etter Arendal og utelivet. Det etter vi hadde kjørt hjem igjen. Så han var litt ikke helt I humør til å kjøre et show, men så endte det opp med å... Jeg synes det virket som det gikk bra. Men som sagt, Dag og de skulle bare kjøre tilbake igjen til Oslo, så etter showet så hang vi bare backstage I et kvarter. Mens vi ventet på Steven skulle gjøre seg ferdig, og så pakket vi sagene og kjørte. Så Dag og de kjørte til Oslo, jeg kjører motsatt vei til Vennesla. Så jeg teger meg en liten ladepause her, og så det vel knappe 2 timer. Og jeg ganske trøtt, for det ble sent I går, og jeg var lite motivert til å kjøre 2,5 time til Larvik I dag. Selv om jeg glad jeg gjorde det, det alltid gøy å henge med Dag og Steven. Men nå jeg ganske trøtt, så det blir deilig å komme hjem. Og så på torsdag så flyger jeg til Oslo igjen. Og reiser til Sogndal på fredag, og så det førde på lørdag, og så det hjem igjen på søndag. Men takk for at dere sett på så langt, så håper dere sjekker ut de andre videoene. Det nærmer seg slutten av turnéen, så dette gøy.
god natt.